God dag og hjertelig velkommen til dette Interactive Norway-webinaret som skal handle om Smart Remote Management. Smart Remote Management er en styringsprogramvare, slash egentlig kontrollprogramvare for interaktive skjermer som Smart leverer med MX og 6000-skjermene sine. Det betyr at veldig mange har denne programvaren i pakken sin uten å bruke den per i dag. Det har vi tenkt å endre på nå, fordi det er gratis, man kan ta det i bruk, har veldig mange store fordeler. Det er også sånn at med Smart Remote Management så kan man styre veldig mange andre typer devices, hver seg telefoner, nettbrett, PC-er og så videre. Det er det altså en mulighet for. Men i dag så skal vi ta for oss en del morsomme ting rundt selve programvaren. Og agendaen i dag, den kommer til å gå en del på selve systemet. Hvordan får dere tak i lisensen deres? For det er også sånn at det sendes ut en mail, men dette kan havne i spamfilter og så videre. Hvordan innrullerer man skjermene i systemet? Hvordan kan man gruppere skjermer, for eksempel 1. til 4. og 5. til 7. Hvordan kan dere installere alle mulige rare apper på skjermene deres, også i forskjellige grupper? Og hvordan kan man begrense tilgang, og hvordan kan man sende ut beskjed til de som er i klasserommet? Den som skal holde webinaret er Amalie, så da håper jeg at dere får en morsom 40 minutter her sånn. Vi tar spørsmål underveis i chatten, og vi kommer også til å ta en spørsmålsbolk på slutten, hvis det er noe som ikke er besvart, eller noe dere lurer på. Ja, hei! Mitt navn Amalie, og jeg jobber her i Interactive som digitalpedagog. Det som jeg skal snakke om nå jo dette med å få tak i remote management, som dere har. Hvis dere har en MX-skjerm, så har dere den gratis i garantiperioden. Så de første 5 årene av skjermen så har du tilgang på det vi skal vise nå helt kostnadsfritt. Det første jeg vil begynne med, det å si litt om forskjell på de ulike systemene som man må navigere i når man jobber på disse, jobber som IKT-ansvarlig kanskje på skolen. Så Smart Remote Management, det det flåtestyringsprogrammet som gjør det mulig å installere apper på skjermen og styre med innstillinger og sette begrensninger for hvordan man bruker skjermene. Og så har man også noe som heter Smart Admin Portal. Og der inne styrer man med lisenser. Så jeg skal inn litt på begge deler i dag, for dere må først inn på adminportalen for å få tak i lisens, og så inn på remote management for å bruke denne lisensen. Jeg kommer også til å vise hvordan dere innrullerer disse skjermene som dere har på skolen, eller der dere jobber. De kan man også gruppere i ulike grupper, sånn at du enklere kan for eksempel installere en app på alle skjermer som for eksempel tilhører 6. trinn eller et eget bygg. Og helt til slutt skal jeg også vise hvordan dere sender ut beskjeder på skjermene. Så, da skal jeg starte her med å, skal vi se, skulle egentlig gjøre sånn. Det jeg skal vise nå litt sånn steg for steg, og jeg kommer til å snakke litt gjennom noe av det, men anbefaler å laste ned denne guiden vi har til dere som bruker smart programvare. Den finner dere på QR-koden her, og så finner dere den også på nettsiden til Interactive under programvare for smart i menyen vår der. Men skanner du koden nå, så kommer du rett inn på den siden hvor du finner det skrivet. Så der står det helt sånn detaljert, steg for steg, hvordan man går frem. Så Smart Admin Portal, her ser dere to lenkene da, til de nettsidene som aktuelle å gå inn på. Hvis man skal hente en lisens til Smart Admin Portal, så går du til den lenken her, og så oppretter du en bruker. Og så har du som står ansvarlig for kjøpet av skjermene, du har fått en mail fra Smart hvor det står at du har fått en unik lenke. Så når du trykker på den lenken, enten du har fått den mailen selv eller fått videre sendt mailen, går det helt fint, så får du tilgang til å få lisensene dine til den skjermen, eller de skjermene dere har kjøpt. Inne på Smart Admin Portal, så ser det ut sånn som dette her. Når du lager bruker her, så oppretter du altså det på egen mail, og så lager du et organisasjonsnavn som du setter skjermene dine på, og så havner du på dette skjermbildet her. Så under da programvare så har man to ulike faner. Det ene går på pedagogisk programvare til Smart,
og det andre går på øvrige lisenser, som for eksempel da Smart Remote Management. Når du da har kjøpt en skjerm og skal aktivere gratis lisens, så må du først inn på den her, som sier gjør krav på gratis eller inkludert programvare. Her skriver du antall skjermer du har kjøpt, og så tar du serienummeret fra en av skjermene. Når det gjort, så vil under annen programvare fra Smart dine lisenser ligge tilgjengelig. Og de må rett og slett bare kopiere og legge inn på din Smart Remote Management. Så når du først har fått tak i den lisensen, da er det inn på selve Smart Remote Management-programvaren. Her inne, så jeg skal si litt om selve brukergrensesnittet her og hvordan det ser ut, men først for å aktivere lisens, sånn at den ikke slutter etter en sånn prøvetid på 30 dager, så må du da inn på brukeren din, velge billing, og så vil du få opp alle lisensene dine og mulighet for å legge inn eventuelt nye lisenser. Når det du har gjort, så er lisensen aktivert, og så har du tilgang på dette verktøyet da i de 5 årene som er de første leveårene av skjermen din. Som sagt, finnes det eget dokument av det, så kikk på det, så får dere helt detaljert steg for steg. Når jeg nå er inne på Remote Management, så ser dere at her har vi en oversikt over antall devices som jeg har rullet inn. Så hos oss ligger det da 17 skjermer. Jeg kan se hvor mange som er aktive, og så får jeg en oversikt over de brukerne som jeg har på min, eller i vårt tilfelle Interactive sin, remote-bruker. Her får du en oversikt over hvor lenge skjermene har vært i bruk og har stått på. Du får en oversikt over de kommandoene du har sendt ut, som det er installasjon av apper eller meldinger, og status på disse. Helt øverst, hvis jeg trykker på der det står Total Devices, så får jeg opp alle våre skjermer. Her ser vi at den øverste skjermen, det er den skjermen jeg har bak meg her nå. Den er merket med et serienummer, og det er jo det samme serienummeret. For de som er usikre, da, hvis man ser den listen og lurer på hvilken skjerm er hvilken skjerm, så er det serienummeret som man ser her på listen. Det er serienummeret som man finner under innstillinger på skjermen, nederst på om og under serienummer, samt også et klistermerke bak på skjermen hvis man kommer til der. Da. De skjermene her, de kan du navngi. Så hos oss for eksempel, så har vi gitt, vi ser noe i den øverste skjermen, det er det jo strengt tatt ikke. Her er den skjermen jeg står på, og den har jeg navngitt da MX, som er navnet på denne skjermmodellen her. Det navnet kan du redigere hvis du har lyst til det. Trykker du bare på navnet og putter inn det navnet du har lyst til å ha. Da er det altså sånn, hvis jeg trykker på først den skjermen her, så får vi opp at den er connected. Når du skal koble deg på disse skjermene her, så må skjermen være slått på for å være koblet på. Så skal du fjernstyre noe, så må skjermene være påskudd, sånn som denne her nå. Og så er det også greit å vite det for de som gjerne har fått med seg at man kan logge inn på en smartboard. At hvis jeg nå hadde logget inn på min private bruker, så vil ikke noen administratorer i remote management kunne gå inn på skjermen samtidig som meg. Så er du logget på, så er det sperret for at andre kan gå inn og se på skjermen. For inne her nå så har vi litt ulike valg. Den første vi skal se på, det er den som heter Remote. Når du trykker på den, så får du opp en fjernvisning av den skjermen som du trykker på. Hvis jeg har nettet med meg i dag, da, den lar meg kikke på dette en gang til. Der kommer den. Så nå er det sånn at hvis jeg gjør noe på smartboarden min her nå, så vil det skje også i remote management og vice versa. Så her kan jeg også trykke på skjermen her nå, og så vil jeg overstyre det som skjer bak her. Så hvis noen trenger hjelp på skjermen i klasserommet, så har man mulighet til å ringe og si et eller annet rart har skjedd her, og så kan man gå inn og se på det som foregår på skjermen. Så dette er remote. Videre så skal jeg vise hvordan man da tar og grupperer disse skjermene. For nå er det jo i vårt tilfelle 17 skjermer. Hvis man er på en skole, så har man gjerne enda flere. Og elevene eller lærerne på de forskjellige klasserommene skal ha forskjellige apper, for eksempel, på skjermene sine. Greit å kunne si at
enkelte skjermgrupper skal ha disse appene, og andre skal ha noen andre. Og måten man gjør det på, det er ved å tagge dem. Så sånn som dere ser hos meg nå, så har jeg på noen av mine skjermer nå en som heter New, helt øverst, for eksempel. Og den jeg står på akkurat nå, den har fått taggen test. Måten du tagger disse på, det er at bortast på skjermen så har du noen sånne valgprikker. Hvis jeg trykker på de, så får jeg opp en meny med ting som jeg kan gjøre på den aktuelle skjermen. Her inne ligger da på listen noe som heter tags. Skal vi se her. Den ligger altså her. Og når jeg trykker på den, så får jeg mulighet til å lage nye tagger. Så nå kan jeg for eksempel skrive sjette trinn på den skjermen her. Så kan du da tagge skjermene med flere tagger. Så da kan du både lage grupper som går ut på klassetrinn for eksempel, eller skolebygg eller hva det skal være. Trykker confirm, så får skjermen ny tagg. Og så kan man gjøre dette på flere skjermer samtidig, så da merker du bare på siden her de skjermene som skal ha en aktuell tagg. Så får du da igjen flere valg øverst her på skjermen, som gjelder alle de skjermene du har tagget. Så der har vi more actions, og samme type meny som vi fikk opp i stad. Så da kan jeg tagge flere skjermer på samme tid. Når skjermene er tagget, så kan vi lage såkalte smart-grupper som henter ut skjermene som har den aktuelle taggen. Så bortast her til høyre på skjermen så har jeg groups. Når du trykker på den, så kan du lage flere nye grupper med skjermer. Så trykk på pluss der. Så gir jeg gruppen et navn. Og da har jeg jo igjen lyst til å kalle dette for sjette trinn. Så kan du gå videre på tag-feltet og si hvilke tagger denne gruppen skal inkludere av skjermer. Og denne er case-sensitiv, så det betyr at hvis du bruker store eller små bokstaver, så må du gjøre det samme i taggen som det du skriver her. Hvis ikke, så vil ikke skjermene dukke opp. Så da skriver jeg sjette trinn her også, på samme måte med store og små bokstaver, og trykker på enter og confirm. Her kan du igjen legge til flere tagger, som jeg nevnte, med at du kan lage grupper som inneholder flere ting. Når den er laget, så kan jeg gå inn på denne gruppen, og da ligger automatisk alle de skjermene som jeg har merket med den aktuelle taggen. Det vi får flest spørsmål om når det kommer til remote management, det er installasjon av apper. Man har jo en app store på skjermen. Den ligger under apper her. Og så er det et oransje ikon med et utvalg apper. Dette er en litt begrenset app store med apper som Smart har lagt inn. Og det er sikkert mange som har testet ut dette allerede, men du har altså tilgang til alle apper som ligger på Google Play Store i tillegg. Men da må det gjøres via denne flåtestyringsprogrammet. Så da gjør man det her på skjermen. Nå velger jeg å gjøre det inni denne gruppen, siden jeg først har opprettet en sjette trinnsgruppe. Da kan jeg, når jeg er her inne, trykke på prikkene igjen, få opp disse valgene, og ser at det er en av de som heter Install Package. Det vinduet som åpner seg da, det er mest sannsynlig tomt hos dere som ikke har brukt dette før. For her ligger alle de appene som vi har lagt inn fra Google Play Store inn i vår på en måte litt private app store på Smart Remote Management. Så når den listen her er tom og du skal installere en app, så må du først inn på Google Play Store og finne den aktuelle appen. Og det gjør du også i nettleseren din. Åpne en ny fane, går inn på play.google.com. Og så søker du opp, skal vi se, apper her. Så da kan jeg ta for eksempel Mattemagisk. Så får jeg opp alle de appene som har med dette å gjøre. Jeg velger meg den appen her. Og så må du helt inn på det bildet som jeg er på nå. Så hvis man ikke har gått langt nok inn og kommet til på en måte siste bildet av appen, så kan det være det ikke virker, så da er det bare til å gå tilbake igjen og finne riktig lenke. Så nå når jeg er inne på dette spillet her,
så tar jeg og kopierer den lenken vi ser øverst her. Så går jeg tilbake igjen til Smart Remote Management, og så har jeg en egen knapp her som heter Add New. Så skal jeg altså legge til en ny pakke, og Upload Method er altså Package from Play Store. Der limer du inn den lenken du nettopp har kopiert fra Google Play Store, og trykker på Sync. Da vil etter hvert informasjonen til den appen du har lagt inn dukke opp på, i vinduet her. Og her kan du også legge til så mange apper du vil i denne Play Storen her, og teste ut litt. Det som kan også være lurt, det er å prøve på en skjerm først, den appen du har lyst til å pushe ut. De fleste apper er gjerne laget for nettbrett eller små telefoner. De fleste funker helt fint på en smartskjerm, men test gjerne ut på en og se at appen fungerer godt, selv om det er en interaktiv skjerm, og så kan du pushe ut til flere etterpå. Tenk at jeg ikke nå venter på nettet her, så jeg lukker den igjen, og så tar jeg en av de appene jeg allerede har lagt inn. Når du har lagt inn sånn som jeg gjorde i sted, så havner da de appene på den listen her. Så trykker du på den appen du har lyst til å installere. Da tar jeg Google Earth her, trykker på appen og velger Apply. Så ser vi nede i denne dialogboksen at vi får opp et lilla symbol når han jobber, og så blir han grønn når han er installert, eller rød hvis det har oppstått en feil. Så nå når den blir grønn, så kan jeg gå på skjermen min igjen, og her inne så trykker jeg på apper. Og så ligger nå Google Earth tilgjengelig her. Så da kan man bruke disse appene på skjermen sånn som du ville gjort ellers. Man kan installere apper, sånn som jeg gjorde nå. Man kan også avinstallere apper. Da er det samme prosedyre med at du er enten inne på gruppen, sånn som jeg er nå på skjermen, eller går inn på hver enkelt skjerm. Bort på prikkene så har vi også en egen knapp som heter Uninstall, skal vi se. Uninstall Packages, den søppelbutton som dere ser her. Her får du da en oversikt over alle appene som ligger i din på en måte private App Store, da, det som er installert på skjermene. Så her må du da enten bla deg gjennom alle sidene med apper, eller søke. Så hvis jeg nå vil avinstallere da, Google Earth igjen, så går jeg opp i søkefeltet og søker frem den. Jeg sier jeg har lagt inn flere, så da tar jeg den øverste var den riktige. Og så trykker jeg på Uninstall. Så blir den meldingen sendt, og grønn når den er klar. Når jeg da går tilbake igjen på apper på den skjermen her, så er Google Earth tatt bort. Så da kan man legge til flere apper i den uninstall-listen. Og hvis det skulle vært sånn at noen av skjermene har flere apper enn andre, så vil han avinstallere de appene som faktisk da er installert på skjermen. Det er litt flere muligheter også inni denne Smart Remote Management. Man kan styre litt med hvilke tilganger man skal ha på skjermene. Jeg kan igjen bare være inn på grupper, for nå forholder jeg meg til dette her sjettetrinnsskjermene. Så er det enda en gang inn på prikkene. Så har vi en egen knapp der som heter Device Settings. Her kan du også, her får du igjen opp et sånt vindu med ulike pakker, og de pakkene lager du selv. Så her lager du på en måte pakker med innstillinger som du sender ut til de forskjellige skjermene. Så nå kan jeg lage en ny sånn pakke, trykke på Add New, samme som med appene, gir denne innstillingspakken et navn. Kan jeg da si at denne her heter begrensninger. Så kan du gi denne en beskrivelse, hvis du har lyst til det. Så ser vi nedover nå på venstre side at vi har ulike faner med hvilke innstillinger vi skal sende ut til disse skjermene da. Så da har du alltid fra nettverk til hvilke apper som skal være tilgjengelig, og så videre. Bakgrunnsbildet på skjermen og sånne ting. Så da kan jeg gå for eksempel på innstillingshjulet her. Så ser dere at vi får opp en hel liste med hva som går an å gjøre, og hva man eventuelt skal si at ikke skal være lov å gjøre på en smartskjerm. Så disse står som lysegrå når man åpner dette første gang. Da er det alt åpent på de forskjellige skjermene.
Så hvis jeg nå for eksempel tenker at på skjermene som jeg har i klasserommet, så skal det for eksempel ikke være lov til å installere apper fra den Playstoren som ligger der inne, så kan jeg trykke på Disallow Install Apps og si at den skal være på. La meg litt lengre ned, så ser dere de mulighetene dere har her inne. Så her må dere gjerne ta en titt etter hvert så dere kommer inn og ser hva som aktuelt for dere å sette på av sperringer. Kan for eksempel fjerne nettleser hvis det trengs, og andre innstilling, altså det å gjøre andre innstillinger på skjermen som endrer nettverk og sånn. Så når du har valgt de innstillingene som du har lyst til å gjøre, så trykker du på Confirm. Da har vi en egen pakke her som heter Begrensninger, og hvis jeg trykker på den og på Apply, så sendes den ut til den eller de aktuelle skjermene. Og hvis jeg nå går inn på min App Store her, og forsøker å laste ned en app, så vil han stoppe opp hele prosessen, fordi det er ikke lov på denne skjermen. Så der har dere litt mulighet til å passe litt på hva som går an å gjøre på skjermene og ikke. Skal du da inn igjen og la elevene få tilbake muligheten da, til å installere apper, så er det en gang til inn på prikkene og device settings. Så har vi denne som heter begrensninger, og den kan jeg endre. Alle disse her har en sånn liten blyant som er endringssymbolet. Går jeg inn hit, og så blar jeg meg ned igjen på tannhjulet hvor jeg fant Disallow Installing Apps. Og så setter jeg den tilbake igjen på at den skal være slått av den begrensningen. Confirm. Der ble jeg logget ut, ja. Vi ser. Gjør disse funksjonene kun på embedsskjermen, eller også på GX? Dette gjelder for MX og GX, de tingene jeg har vist nå når det kommer til installasjon av apper. Det som dere kan være litt oppmerksom på, for de som har GX, så er det nå to versjoner av GX ute. Versjon 1, som er den jeg regner med de fleste her nå som ser på har, den er kompatibel med 64-bits apps, som er det som ligger på Google Play Store. For de som har GX versjon 2, litt nyere, så tar den foreløpig 32-bits apps. Det vil si at hvis dere prøver å installere apper sånn som jeg gjorde nå fra Google Play Store, så vil det si stopp, fordi Google Play har 64-bit og skjermen har 32. Men den oppdateringen kommer på slutten av dette året her fra Smart, sånn at dere også har 64-bit og samme mulighet for installasjon. Jeg skal gi et siste forsøk på å klare å logge inn igjen her og se hva i alle dager som skjedde nå egentlig. Der. Jeg fikk et lite glimt. Sånn. Ja. Da er egentlig det siste jeg skal vise, det er hvordan man sender ut meldinger til disse skjermene. Når skjermene er slått på, sånn som her, så kan man altså pushe ut beskjeder til klasserommene. Går igjen inn på devicene mine, velger enten den ene skjermen eller går inn på grupper. Trykker på prikkene for å få opp de valgene jeg har her. Så ser vi at det er to ulike meldingsalternativer. Den ene øverste her heter Advanced Messaging, og så har vi en som heter Send Message, som ligger her. Forskjellen på disse det er at med den nederste, som heter Send Message, så kan du sende en helt enkel melding med titel og beskrivelse. Hvis jeg trykker på den, så ser jeg at jeg her kan skrive hei, og sånn. Dette er en melding, og så trykker på Confirm. Sender ut til skjermen, så ser dere at bak meg nå så popper den opp på smartboarden. Så det eventuelt læreren må gjøre, som står og underviser, det er å trykke på OK for å fjerne meldingen. Eventuelt så kan du selvfølgelig gjøre det remote inne på remote management. Den andre måten å sende melding på, det var den som heter Advanced. Har du litt flere valg, så hvis jeg redigerer den nå som heter Fredagsparty, så ser vi at på Advanced så kan du under valgene her velge om du skal sende ut en YouTube-video, et bilde og lyd for eksempel,
eller at du skal sende skjermen rett inn på en nettside som du ønsker at folk skal besøke. Så nå står denne her på en YouTube-film. Nå er jeg litt spent på hva som ble lagt inn på den. Jeg lurer på om det er litt Elvis som kommer opp her. Trykker jeg på send på der, så vil det bak meg her dukke opp video.